I lysbilde 2 skal du sette inn bilde av hjemstedet ditt som bakgrunn. Så alt det du ser er hvitt i dette lysbildet, det skal nå da bli bilde av hjemstedet ditt. Du skal ha en overskrift som er navnet på hjemstedet ditt. Du skal ha 5 punkter om hvorfor det er så bra å bo akkurat der. Og så skal det som heter plassholder, eller tekstboksen, den skal ha 30% gjennomskinnelighet, slik at vi ser teksten tydelig, men at du også ser at det ligger et bilde i bakgrunnen. Ok, la oss gjøre det. Nå skal vi sette inn et nytt lysbilde. Det kan du gjøre på flere måter. Her oppe trykker jeg en gang på nytt lysbilde, så får jeg et nytt lysbilde opp på skjermen, som er likt det, den utformingen som vi hadde på den forrige. Hvis du går og klikker på nytt lysbilde og trykker på pil nedover, så kan du velge de forskjellige designene på dette her. En annen måte å gjøre det på er å klikke under siste lysbildet og trykke enter, så vil du få inn det lysbildet. Og hvis du vil gjøre om utseendet, da går du på skillekortet hjem, og så går du på oppsett, og så velger den som heter titel og innhold i denne tilfellet her, på denne måten. Da kan jeg allerede skrive inn Halden, som er mitt hjemsted, men nå trenger jeg et bilde. Og da skal jeg gå ut på internett for å søke meg fram på et bilde hvis jeg ikke har et bilde selv. Har du et bilde selv, så er det selvfølgelig veldig lurt, for da har du opphavsretten til dette bildet. Men skal du bruke denne PowerPointen på utsiden av klasserommet ditt, så er det opphavsrett som gjelder, og da må vi sørge for at opphavsretten er klarert. Et godt tips er å gå til searchcreativecommons.org. Det er et sted der du finner bilder som er publisert etter såkalt Creative Commons-lisens. Og det jeg gjør da, det er at her oppe så tar jeg av den for å bruke det kommersielt, og så tar jeg vekk den i forhold til å bearbeide bildet. Det gjør jeg for å få flere treff. Så finnes det mange bildetjenester som du ser på skjermen her nå. Jeg velger Google Images som utgangspunkt, og så da hadde jeg skrevet inn Halden. Så da finner jeg et fint bilde av Halden. Legg merke til her nede, så ser dere oppløsningen på bildet. Her er det 3444 × 2586 piksler. Det er viktig at det er en relativt god oppløsning. Jeg vil i hvert fall ha 1024 × 768 punkter eller mer. Merk deg at du ikke må først trykke på bildet for å komme inn til denne større versjonen av bildet. Så plasserer du musepilen oppe på bildet, høyreklikker, velger lagre bilde som på den menyen som da kommer opp. Trykker på den, så må du bestemme hvor du skal lagre dette bildet på harddisken. Her kommer det opp et sted jeg kan velge. Jeg velger mine bilder lokalt på harddisken. Følger med på hva bildet heter, og trykke på lagre på denne måten. Da går jeg tilbake til PowerPoint. Nå passer jeg på å klikke på utsiden av disse tekstboksene. Jeg klikker da i margen her, og så høyreklikker jeg der. Og så går jeg helt nederst på den menyen som kommer opp, og velger Formater bakgrunn. Da ser vi borte til høyre kommer det opp en meny. Og jeg skal ha det som heter Bilde og tekstur. Klikke på det. På denne måten. Her har vi mulighet til å velge heldekkende farge av en eller annen sort, for eksempel, hvis jeg måtte ønske det. Men i dette tilfellet så skal jeg ha bilde eller tekstur. Og da går jeg også ned på fil, og så går jeg bort, finner bildet mitt, og så velger jeg sett inn. Og da ser dere at jeg får inn bilde av Halden som bakgrunn. Noen gang så ser dere at dette Halden tar vekk en del av himmelen her. Hvis jeg vil ta vekk dette her, så klikker jeg her for skjul bakgrunnsgrafikk, altså temaet mitt på denne måten. Men akkurat på mitt bilde så kunne det kanskje være greit, så da tror jeg faktisk beholder den på, ja, så da trykker jeg den på igjen på denne måten. Og så er det neste jeg skal ha med, det er tekstboksen. Da klikker jeg meg inn i tekstboksen, og så skriver jeg 5 pene ting om byen min. Da har jeg gjort det, men det du ser på skjermen er knapt nok lesbart. Vi må gjøre et eller annet. Ok, da gjør jeg følgende. Plasserer muspila inne i tekstboksen, høyreklikker, får fram formater figur. Da går vi bort til høyre,
så velger jeg den som heter heldekkende fyll. På denne måten. Jeg kan velge hvilken farge jeg ønsker å ha på dette fyllet. Velger nå for eksempel grå. Og så velger jeg her borte med å ta pil oppover eller pil nedover hvor mange prosent gjennomsiktighet jeg ønsker. Og I denne oppgaven så skal vi ha 30. Som dere ser ut av denne teksten her, så har jeg nå muligheten. Enten kan jeg merke teksten og gjøre den større. Det temaet mitt som bestemmer størrelsen på det som skjer her. På denne måten. Som dere ser nå, så kommer jo noe av dette på utsida av tekstboksen, så jeg kan dra I den for å gjøre den større eller mindre. For eksempel så kan jeg gjøre sånn at jeg drar den inn på denne måten. Ja, og jeg kan flytte den rundt på skjermen slik jeg måtte ønske. Og legg merke til, når jeg på midten, så vil jeg få opp en sånn rød strek som markerer midtstilling på denne måten. Da har jeg skrevet inn teksten og gradert den ned til 30%. Dette her kan gjøre relativt ensformige PowerPoint-slide til mer engasjerende. Og I hvert fall av og til det lurt å ha oppbrudd med et bilde som bakgrunn I PowerPoint.